I dag er det sammenhengt 4 som blir de som lærer som klarer etter riktig på hva Dette der, 08123 Energy, hallo, hallo. Hallo. Hei, hvem der? Victoria. Hei, Victoria. Hei, jeg heter Fele. Fele? Ja. Kom og se hva dommeren sier her. Ja, ja, riktig. Gratulerer. Oi, så stille du var. Ja, jeg kan si. Det er ikke noe lyd i det. Oi, nei, rekk.